Gode hilsene, mine gode vinger og venner, og velkommen til episode 16 av tyrspillet Star Wars Knights of the Old Republic, The Sith Lords. Holy shit, i forrige episode skjedde det mye. Blant annet, vi skulle egentlig ta oss mot Tar. Vi skulle ha invitert dere, men så ble vi tatt av hun her, Mira, på veien, som en bounty hunter som da knocker oss ut med en gass. Da hun gikk til Hvis selv, og så ble hun tatt til fange. Før jeg gikk inn i Tar likevel, og holdt på å bli drept av gass. Men så lærte jeg en liten force ability av Freya som gjorde at jeg kunne holde meg i live. Så nå ser det ut som vi skal i hvert fall prøve å finne Mira her. Mens Mira da måtte faktisk skyte opp den der godeste Wookie-vennen sin her, så det var litt snodig. Kanskje han er død nå? Enten det eller så er han ikke. Uansett, vi må komme oss ut. Nå håper jeg det var en OK forklaring, men det tviler jeg nesten på. Shit. Fire at will! Ja, jeg kommer ikke til å klare å drepe noe på en god stund, sånn som jeg holder på nå. Au. Au, kom igjen nå. Bare dø med deg, du. Jeg vet at du har sine problemer, men du trenger ikke ta det ut på meg i sånne tilfeller, så får jeg et level fordi jeg dreper deg. Og så får jeg i tillegg en ny Mandalorian Heavy Armor. Weird. Ok, da bare kjører vi skillsa rett inn. Hvis. For det tillater oss selvfølgelig å... Wow, master faktisk. Jeg trodde vi var på bare vanlig rap i dag. Jeg burde egentlig sette på at et blaster-riflene gjør litt mer skade. Men det får vi ta neste gang. Der vi er. Vil jeg få inn med det at vi hadde en maske til å gjøre, for hun ser faktisk veldig nice ut. Og feil. Ja. Det er fordi jeg skyter jo de der på dem, faktisk. Jeg feiler, det er egentlig ikke bra. Men jeg trodde hun skulle ha et eget gevær sånn egentlig. Det var for sånn hun har hatt det hver eneste andre gang jeg spilte med henne. Jeg kan ikke ha rotet det til sånn egentlig. Jeg har ikke sett dette spillet få noen oppdatering. Så, I don't know. Skal vi se. Kan ikke jeg bare ta og skyte en sånn? Jo, det kan jeg. Men det gjorde ikke så mye som jeg ville. Det var dumt. Kom igjen da. Bare dø. Det var ikke veldig interessant der. Det var det ikke. Au. Sånn. Foreløpig ingenting jeg kan gjøre. Hvorfor glemmer jeg bestandig egentlig ta på å aktivere skjoldet? Jeg er den dårligste Kotor-spilleren som finnes. Ok, de skader meg fortsatt, men litt mindre. Det bråker veldig egentlig i headsetet litt, men det må jeg bli vant til sånn egentlig. Sånn, ja. Jeg er så glad for at lydredigering finnes. What? Ja, jeg måtte bare prøve 2 ganger. Not bad. Nei, jeg kan jo ikke det. Feil. Ok, da må jeg egentlig bare ta og finne opp en liten plasma torch. Så får vi ta og switch weapon og bash open. Wow, ting ble ikke ødelagt der faktisk. Utrolig. Ocean Double Blade. Vi finner i hvert fall mye bra stuff her nå da. Det var ikke bra nok til å få mer medpacks, det var det ikke. Men så har ikke jeg vært så god på egentlig å lage de sånn egentlig. Jeg er dårlig på det. Jeg relier jo mest egentlig på det å regen liv, så det er bare derfor det er sånn. Føler ikke du etter meg? Jo, der ja, for nå fikk du øye på meg. Kompisen din følger ikke med derimot, det er nice. Det er best å ta dere en og en når jeg først må skyte dere. There we go. Au.
litt inconsistent med remains, det må jeg si. Shit. Jeg burde egentlig tatt Power Blast ikke opp på meg nå, men ja. Fikk vi se. Her blir det et sted som jeg er nødt til å lute veldig mye fra egentlig, så det er bare å være litt sånn påpasselig med å huske at dette her blir litt repetitivt, men om du så tåler det, så er det ikke noe problem. Jeg håper i hvert fall ikke det skal være et problem, for det er litt sånn, spill er jo repetitive nå til dags, uansett hva du vil. Du ser å skyte en rakett nå. Rett opp i pompen på deg. Og så fikk jeg meg venn din i tillegg. Er ikke jeg flink til å gjøre alt som lærer for meg selv? Ja. Ja, kom igjen nå. Sånn. Ok. Jeg vet ikke hvor mange raketter jeg har egentlig, så det er kanskje ikke så lurt å bruke alt for mange. Jeg vet ikke hva som funker best egentlig. Det er det sånn vanskelig å vite. Det er så typisk meg å få innvendig rap hver gang nesten. Au. Jeg tror så langt så er dette det laveste antall mengde helse jeg har hatt som har vært så lite over lengre tid. Så jeg vil litt om hvor dårlig jeg er akkurat her. Eller bare at spillet er vanskelig, kanskje. Jeg vet ikke. Fordi Dungeons & Dragons mekanikker er jo faktisk ikke så lett å forstå egentlig hva det er de betyr bestandig. Så, yeah. Bare vekk med deg, kom igjen. Kom igjen. Sitt power gauntlets, det må jo gi deg strength i så tilfelle. Det burde jeg ha. Too low. Felet av deg. Wow. De ødela faktisk ikke denne gangen heller. Veldig weird egentlig, for nå føles det jo som det er inconsistent. Men ja. Vi får ta det som det kommer. Jeg har alt for få av egentlig bra healing her. Jeg prøver ikke å gjøre det til en sånn vanesak jeg har ikke nødt til å drikke til å ta slurke mens jeg bare sitter der, men det er litt sånn det gjenger. Jeg har ikke stemme som klarer å vare uten at jeg først legger til noe. Hadde jeg bare et sånn. Åja, det er på grunn av wrist launcheren. Da ga det mening. Sånn gjenger det når jeg først bare sitter her og når jeg først ikke spiller inn så mye i strekk. Jeg husker ikke om jeg spilte inn i går i det hele tatt. Når jeg spiller dette inn så er det en mandag faktisk, og det er litt utrolig. Jeg skulle ha vært på jobb egentlig vanlig, men det var jeg ikke i dag. Jeg tror egentlig jobben min er interessant for noen å høre på og høre om sånn egentlig, så yeah. Jeg vet ikke om jeg kan komme med interessant historie fra jobb heller, det er liksom litt trist, men det er ikke så interessant det jeg har, dessverre. Oi sann. Du trenger ikke gå rett opp til nå, din store tulling, hva er det du holder på med? Det burde... Bare for å kødde ting til nå, så burde jeg egentlig bare... Det var den jeg gikk egentlig. Det var egentlig så... Det var bare tåpelig, egentlig. Sånn. Jeg liker ikke at dere er så nærme. Bare gi meg litt rom nå, vær så snill. Kom igjen. Uff. Så nå var det remains der. Inconsistency, ser. Ja vel. Det er escape tunnel, men det er jo stuff å finne her som jeg er nødt til å ta. High security door. Det der føles ut som egentlig
Men her jeg nå føles det ut som der Karen burde dukke opp også. Så kanskje vi kan møtes ansikt til ansikt. Det var det ikke for... Jeg skulle til å stoppe egentlig, for det er jo så ut som jeg skulle springe rett på det, men... Åh, wow. Spillet troller meg her. Sånn. Jo. Jeg får vel egentlig prøve å få til å lage noen medpacks egentlig, hvis det fortsetter på den måten her, for jeg har ekstra lite liv her nå, og det er ikke bra. Jeg trodde det var en ekstra ting å finne da, det var det ikke. Smarting, not. Nice. Nice. Men jeg synes det er tragisk når det bare er én ting å finne. Jeg liker loot, hvor du kan finne litt mer enn én ting. Men det er ikke bestandig dette spillet er det beste for det. The store is magnetically sealed and triple reinforced. Aha! Så det er der. Det er herfra Karen dukker opp. Da vet jeg det. Da bør jo egentlig jeg se til å prøve å åpne den på en eller annen måte. Så kan jeg holde Karen i livet. Det tar litt tid dette her. En ting som henger på så vidt. Jeg får ta det etterpå. Ja. Det er egentlig skulle si. En ting som slår meg med Let's Plays av den eldre garden nå, altså for oss, sånn når Karl i Norge spilte masse Let's Plays. Jeg vet ikke helt om folk kjenner folkene i dag som kjære Karl eller Karl i Norge, eller funker begge deler, for han har alltid vært Karl i Norge for min del. Så, ja. Uansett, mange av episodene hans var, i hvert fall i tidlige gamer, så var de på 10 minutter til et kvarter. Og det var så greit nok, de passte for de Let's Playene han lagde, men skulle jeg gjort det samme nå, så hadde dette blitt en sånn serie på over 100 episoder, og det hadde ingen hatt lyst til å se. Så, jeg vet ikke. Jeg føler virkelig ikke jeg klarer å... Det er litt vridd å sette pris på Let's Plays som varer i et kvarter. Fordi det skjer for lite ofte i det. Det blir sånn, noen episoder blir rett og slett bare filler, og det er ikke alle filler-episoder som er helt interessante, må jeg si. Det er ikke shade på noen måte. Altså, dette er jo bare sånn et lite tilbakeblikk på hvordan ting var før i tida. Som jeg håper i hvert fall er lov, med tanke på vi er forskjellige alle som er inn. Men egentlig jeg holder på med nå. Snakke meg i øl, det er det jeg gjør. Bare et øyeblikk. Jeg la ikke merke til den der, den skal jeg ha. Litt dumt egentlig hvis Karen dukker opp, så er det ingenting å lute for henne, men ja. Så langt virker det som vi har samme inventory, så det er jo nice. Men hva skal jeg gjøre med dette? Ventilation control? Hvor mange har jeg egentlig? Ja, jeg har i hvert fall nok til å slice denne her. Jeg kunne gått inn i her, og så kunne jeg gasse rommet, men jeg vet ikke helt om det er det så lurt egentlig. Jeg hadde i hvert fall ikke vært så veldig en sånn god moralsk venn. Sånn, ja. Vel, alle dører åpne. Men, la vi se. Mandalorian heavy armor. Underlay. Jeg tror vi kjører en oppgradering der. Så heter vi på scope. Incompatible. Ja vel. Litt usikker på hva den gjorde, jeg burde egentlig sett på det, men ja. Ok, da får egentlig bare vi få Mira til the escape tunnel her. Så vi håper dette gjenger bra. It looks like it was designed to keep someone in or keep others out. It looks like it's an emergency escape route of some sort. Vel, så tilfyller strategien med den. Based on the area schematics, there are only 2 entrances.
The other is a private emergency tunnel, a pre-crawled escape route to the Norskgaming docks. Activate. Here we are. Dritkult er at nå kan han bare gå rett inn med sabelen heva. Og så slår jeg han av igjen. Jeg vet ikke hvordan jeg skal slå den, holde den på hele tiden. For det vet jeg hvordan man gjør i MMO-spillet, The Old Republic. Skal vi se. Det er jo ingen der. Ingen der heller. Så hvorfor sa han da egentlig at han skulle ha flere med seg? Eller bare sende inn flere, var vel det han sa? Ok, jeg trodde de skulle være her, jeg. Der er den jo. Jaha. Da har vi vel egentlig kommet til det vi sko for. Ok, jeg trodde jeg skulle snakke til meg der, men tydeligvis ikke. I'm not looking for trouble. I was hoping for a civilized discussion. Because you will put a bounty on my head. I only just arrived on Norskgaming. I couldn't have helped these people any faster. Why don't you tell me why you're squeezing life out of the refugee sector? I wasn't aware of the situation here on Norskgaming, or I would have come earlier. So you hired bounty hunters to track me down. Why?
While the Jedi remains on Nar Shaddaa, my eyes shall watch her. Enough. There's been enough killing. Stop! What an amusing Jedi specimen you are. Great. I need to get out of here. Your friend has been captured by Goto. Awaken, beast. I have saved your life, beast. That makes it mine. Kneel. Because I need you to hunt, beast. This prey is something you have chased all your life. You are born and bred to it, like no predator before you. No, that you shall not do. You will not bring harm to the exile, and if you do, beast, I shall break you. Even your madness will not save you if you bring harm to the exile. Know this. Oh, the life debts of your people, the life debt you have twisted with your hate. I felt it within you. I shall promise you this, beast. Unlike the red-maned huntress, as long as you are loyal, I shall never show you mercy. No pity. But most of all, I promise you an end to your debt. Hunt her, pursue her, kill her, and ending her life will end your debt to me. The pain will pass. I was able to heal some of the wounds, but the rest must remain. You will need that pain when you travel, and it will give you strength for the hunt to come. I will tell you where you must go. If you survive that place, then she will come to you. But first, I must prepare you for what is to come. You're running a little late. Your friend already walked into a trap in the Jek-Jek Tar. We took out Visquis, but Goto has her.
and that means no bounty for me. Then how do we get her back? There's no way to get her back. No one knows how to reach Kotor except Visquis, and that squid head died in the Jekjektar. The only way to reach Kotor is if we had a Jedi, but now he's got your friend. He doesn't have anybody else he wants captured. How does Kotor hide his ship? He's got a cloaking device. He's the one that arranges the meetings on his ship, and until then, he can't be found. Trust me, if anyone knew how to track his ship, he'd have every bounty hunter and criminal on Nar Shaddaa gunning for it. There must be a way. I say we hit orbit and start hunting. If you were hunting for Godot's yacht, your freighter would be flying blind. Well, unless it was one of Voga the Hutt's cargo ships. Then it would be snapped up by Godot pretty quick. What does Kotor want with Voga's freighters? Godot's been preying on Vaga's freighters for a while now. It's the reason Vaga's had to haul his bulk up here to Nar Shaddaa from Nal Hutta. Even with all the traffic around Nar Shaddaa, Godot seems to always know which ones are Voga's, and his ship just snaps them up. How would he know that? Probably does it by tracking their transponder codes, but no one knows how he's getting them. So if we got one of Voga's transponder codes, then Kotor's ship might come to us. I guess. You'd need to get the codes first, then retrofit your ship so it had the right transponder signal. Problem is, Voga's shut down the droid warehouse. Until he can find out who's been leaking the codes. You'd have to be a droid to get in there. Before I accept this, I must ask you how you acquired this particular droid. I see. There should be no problems then. Credits will be transferred to your account as usual. Let's get you to work. Report to C7E3 for assignment. Hehe. Da skal vi snike oss rundt omkring i Voga the Hutts andre sted, i hvert fall varehusene sitt. Hehehe. Det er litt funny egentlig. Men jeg må fortsatt ta en titt egentlig. Har jeg tilfeldigvis bedre rustning? Nei. Vil jeg ha det om ikke annet? Skal vi se. Jeg vil bare være sikker på i tilfelle, for jeg vet ikke helt hvor bra eller hvor dårlig dette her kommer til å gå. Kanskje forhåpentligvis Heavy Blasters gjør det bedre? Jeg vet ikke egentlig. Skal vi se. I tilfelle så får vi ta sånn. Kanskje vende litt. Jeg er ikke sikker egentlig. Ok, vi prøver dette her. Dette er sånn det beste jeg kan tenke meg. Han er bare busy and ignores me. Ja, det er akkurat som... Nei, det er jo faktisk story of my life. Var det han jeg skal rapportere til? I certainly hope that rude C7 unit didn't send you over here. Those more recent models have no etiquette programming whatsoever. I think he should be replaced or shipped down to maintenance to direct droids there. But I cannot seem to convince my masters of the logic of the request. Oh, I wouldn't go that far, despite what others would say. A number designation for a C7 unit means far more than an integer increase. Some droids undergo radical changes with each generation. Each numeric jump in sequence can have wide-ranging changes in functionality and temperament. But then, you are a new model yourself. I wouldn't expect you to understand how it feels. Now, was there something I could help you with? I see. Well, good day to you then. Det var det ikke han vi skulle til. Og det var han vi skulle til. I am sorry, but only authorized cargo droids are allowed into the warehouse. I cannot permit you to enter due to the sensitive cargo. No. In fact, I do not have you on my list of Codin's acquisitions. How did you get in here?
I see. Well, I have no current use for you. I'll assign you to C6E3. He needs the help to make up for his inferior programming. If you do not wish to comply with these instructions, I can have you given a memory wipe and behavioral reprogramming. Good. Now report to C6E3. You will be assisting him. Blæh. Kjedelig. Jeg vil ha den også. Jeg vet ikke egentlig om de her bryr de seg det hele tatt om jeg teker det her. For det ser ikke ut som det. Oh, you're back. What can I do for you? That C7 droid absolutely infuriates me. Needs help to do my job, do I? I would be happy to help you, but as long as that C7 unit is perched at the door, I can't. Well, if the C7 unit were to be disabled, my programming would require me to take over his responsibilities in his absence. Yes, I would be willing to give you access to the next room. Vel, da er det jo bare en ting å gjøre, det er å disable han her. Yes, what is it? You can't be serious. I am not in need of deactivation. What are you talking about? Se på det tullet der da. Han gjør jo så vidt noen ting. Han ser litt ut som den der krabbemimen. Oh, I see. Well, that will show him. Obsolete piece of junk indeed. Yes, of course. I'll get that open right away. Just a moment. There. Nice. Kan vi ta og searche kroppen nu, bare for å ha gjort det? Det skal jo komme et puzzle her, om jeg ikke husker feil, og jeg liker ikke det i det hele tatt. Men det er jo bare fordi jeg er så dårlig på puzzles generally, så yeah. Hvis jeg noen gang spiller Portal, så får dere se hvor dårlig jeg er på det, så da kan dere le av meg, så mye dere vil, bare vil. Her er det. Så var det dette selvfølgelig, fordi jeg kommer jo aldri på hvordan du gjør dette, så jeg har gjort det veldig enkelt for meg selv, og søkt opp litt hjelp. Her skal du turn the codes, altså enten clockwise eller counterclockwise, og for det så det stender her, rotate left, counterclockwise, right clockwise, og center counterclockwise. Leste jeg feil noe sted? Der ja, jeg måtte gjøre det i riktig rekkefølge. Det, ja, får dere se hvor dårlig jeg er. Oh my, you startled me. What are you doing here? I monitor the transponder codes of all ships leaving the docks, then transmit departure information for any of Vaga the Hutt's freighters. The information is sent to a remote computer system. Oh, I see. In that case, I will upload the transponder codes to you. And here's the blank transponder card you need. You're welcome. Now, if you'll excuse me, I must go back to monitoring the traffic. It is important that relevant departure information is relayed as quickly as possible. Nice. Det er jo ikke fint. Så tar vi den, og så stikker vi. Ja, vel, jeg håper vi gjør det. Jeg vet ikke helt hva det er som kommer til å skje. Rolling around at the speed of sound. Møter vi på enda flere av de der. Who are you? You're not supposed to be here. Confidence statement. You have the list of Voga's launch codes. You will give these to us now, or else we will be forced to take drastic action. Surprised statement. You are foolish to think we will allow you to take that information back to your master. Amused query. I think you will find the odds are somewhat in our favor. Now will
you be giving us the codes, or not? Incredulous statement. Then we will have to take them from you, which I assure you was our preference to begin with. Det mulig? Jeg har ikke lov til å ha noe fred. Vi ser. Den har bare 5 uses igjen. Jeg kommer ikke til å klare å ta alle de på en gang. Jeg vet ikke om flamethrower er så mye bedre. Det er lov å prøve. Au! Effekten ser kul ut, men jeg vet på en måte ikke helt om det hjelper noe særlig. Skal ikke du være død nå? Ja jo. Men det tok sin tid, det skal jeg si. Shit. Sett deg inn. Sånn. Så bare skyter dere fillebiter sånn som de skal. Dette har tok litt tid. Beklager det. There we go. Nei. Sånn skal vi jobbe. Nå tror jeg dette skal gå. Ok, jeg kan tom for ammoen siste der eller ikke. Jeg skjønner ikke helt, for han bare stopper opp og skyter på meg. HK chases, da vi kommer nærmere til å kunne reaktivere HK47. Jeg skulle si 50 der, men det var feil. HK47. Denne referansen der var fortsatt så morsom i Kotor 1, at jeg kommer ikke over egentlig den referansen. Men ja. Snakkes! Wait! Where are you going? You are not authorized to leave the warehouse. Hey, it's our astromech droid. I thought you got sold. I don't believe this. He says he's got the transponder codes that Godo's using to hijack Voga's freighters. We can change the ID signature of the Ebon Hawk and get to Godo's yacht that way. We could go to the repair shop by the landing pad to overhaul the Ebon Hawk's codes. From there, we should make a nice target for Godo. Count me in. Yeah, right. You're the one who wanted to sell her to Godo in the first place. Yeah. And I don't like being cheated, trust me. Goto's yacht is going to have some pretty heavy defenses. You're gonna need all the help you can get. Mira has joined the party. Nice. Geraktada cemense bengaru rukutodo unde jujuamataso benkisha manensitse. Fela dibono ta munikranaktada. Der interunto wakare kwe wap gerebu. Nenso telepatchan gorsadara nane gra dalunota choloren. Can you change our ship's ID signature? Terewana jun konata delera guno tuna. Dai interunto kare papanala ranshinga. Så kan du jo faktisk velge de her, men one of the ID signatures received from B5D8. Dosane gravalantro kwe wapa teretana chingaradana. Terewana jun konata delera guno tuna. Dai interunto kare papanala ranshinga. Derache wemenoto torere senesenten. The Ebon Hawk will be intercepted by Goto's yacht. 2 party members will be able to board it, save Karen. Og her må jeg velge 2 som skal ut. Ut og redde henne. Skal vi se. Jeg føler på en måte det burde... På en måte så burde det nesten være 2 som kan skyte, men på samme tid så vil jeg ha noen med force powers. Men jeg vet ikke hvem som det er lurest å ta sånn egentlig. Kanskje Etter og Visas, kanskje? Enten det eller Visas og Mira. Jeg tror vi kjører Etter og Visas.
was expecting someone taller. I hope you are not in too much pain to hear my words and understand them. I am Kotor, one of the officials representing a percentage of non-sanctioned trading here in both the YouTube system and Republic space. And I had a question for you. Are you a Jedi? I am a Jedi. Good. I am already wasting precious minutes in granting you this audience, and I do not wish to waste any more. I have gone to considerable expense and effort to bring you here. It is because I have a job for you. Is that why you hired every bounty hunter and assassin in the galaxy to hunt me down? Assassins? No. Some of the bounty hunters on Nar Shaddaa, however, have chosen to interpret my commands in a manner not of my choosing. You are no value to me, dead. If you were a Jedi, they could not kill you anyway. If they could, then you are useless to me. There is something important to me I need protected. The Republic. It is broken. What happened on Paragus has set in motion events that I can no longer control. Not to be melodramatic, but I fear it has broken the galaxy irrevocably. This has occupied much of my attention, and there seems to be no predictable way to resolve the situation. Let me get this straight. You want me to help the Republic? In one standard month, the Republic will collapse. Not due to war or secession, but because it lacks the infrastructure to support itself. It is unknown to all but a few, but the Sith won the Jedi Civil War. Even with their supposed victory, the war left the Republic on the brink of collapse. Rather than remain and help solidify the Republic, however, Revan chose to leave known space. A frustrating turn of events, as a rallying figurehead could have done much to restore order. How can I help? There is something moving in the galaxy that lies beyond the ability of my instruments to detect or predict. I believe it to be a legacy of the Sith, but I have been unable to determine the source. Whatever this presence is, it is staging strikes at key figures throughout the Republic, and through some unknown means, it is causing the destruction of worlds. Kotor, a Miraluka world in the Mid-Rim, was one such place. I have reason to suspect there was a gathering of Jedi on that world when it was rendered lifeless. I cannot find any pattern in these attacks, and it is a source of frustration to me. There is some clue, however, that perhaps the Jedi are linked to these attacks, or that the targets are significant in some way I have yet to discover. I'll do what I can. I don't want to see the Jedi wiped out. You misunderstand me. I do not wish to stop the Sith any more than I wish to stop the Jedi. It is simply important to me that the infighting amongst these Jedi religious branches be resolved so the galaxy may be put back together. I do not care which one triumphs. I only want the universe to settle down for a while, catch its breath. All these constant crises are getting somewhat repetitive. But you're a member of the Exchange. What does it matter? You could say I am something of a patriot. Although I was unable to serve during the troubles with the Mandalorians or against the aggressors known as Malak and Revan, I am able and willing to serve now. The problem is I can find no side to choose. Both are hidden from me as they seem to be hiding from each other. Irritating. It is like a Dejaric board where neither player can see the other, nor see all the pieces. It is not a fair game, an equitable game. Then maybe you should try Pazak. Pazak bores me. I often suspect my opponent of cheating. I prefer predictable games, such as galactic economics. I'll do what I can to help. That was my intention in the first place. Excellent. It really
is no margin for error when I say that these Sith seek to murder you and all Jedi everywhere. They have been quite efficient. And when they dispose of you, there will be nothing left to stop them, and the galaxy will fall under their influence. Then I have no problem helping, if you set me free. Well, there is where we are at cross purposes. I cannot set you free. You have a tendency to cause dangerous repercussions wherever you go, and I would rather keep those to a minimum. The galaxy really is a fragile place right now. I am a businessman. The Republic needs stability to survive, prosper, and grow. Whether it is led by the Sith or supported by the Jedi is of no consequence to me. Maybe you should pay attention to the troubles on your own ship. It is the proximity alarm. We are under attack. Somehow your allies have found you. Unexpected. You will remain here under guard. I must see to the defense of my ship. Ok, da er vi kommet hit, men det tror jeg skal være avslutningen på dagens episode, folkens. Da håper dere likte hva dere så, og hvis du så likte hva du så, trykk gjerne en like. Hvis du har noe å si, skriv en kommentar, og hvis du følger med, men ikke er abonnert ennå, abonner gjerne og bli en del av Tyrs vinger på YouTube. Men frem til neste episode, så håper du som ser på, ha en fortreffelig dag, en fortreffelig uke, med fortreffelige folk. Så snakkes vi i neste episode av Tyrs spiller Star Wars Knights of the Old Republic, The Sith Lords. Snakkes da!